Nå skal jeg gi deg 5 gode grunner til hvorfor du kommer til å digge dunposen Falkenberg Peak 6000. Nummer 1. Senterglidelås. Med glidelåsen plassert i senter gjør den ikke bare enklere å håndtere fra innsiden, men den gjør også posen mye mer anvendelig utenfor teltet. Se for at du sitter ute på kvelden, det er litt kjølig, da er det bare å hoppe opp i posen. Det er nice! Nummer 2. Dobbel glidelås med dobbel klaff. Dobbel glidelås gjør det enkelt å lufte ut fra bånd, om det skulle bli litt hett i posen. Og den doble klaffen, som er under glidelåsen på begge sider, hindrer kald luft fra å komme inn i soveposen. Deilig! Nummer 3. Optimal passform. Dunkammeren er plassert vertikalt på overdelen og horisontalt på underdelen. Det er for å gi best mulig passform og isolasjon rundt føttene. Fotboksen er også en 3D-form som gjør at du får god plass til tærne, og de stanger ikke opp i toppen av soveposen. Ikke nice. Nummer 4. Stor kullekrave. Det er som sjefen pleier å si, den kullekraven her, den er helt vulgær. Når du ligger inne i soveposen, så skaper du mye varme, og den lufta er det viktig at det ikke slipper ut, og det skjer ikke med det beistet her. Sweet! Nummer 5. Varm og lett. Falkenberg Peak 6000 veier ca. 1200 gram i normalstørrelsen, og den har en T-limit, altså temperaturgrense for mann, på minus 10. Hvis du er dame, så vil du ha det komfortabelt ned til ca. minus 5. Det her, det er mye pose for penger, ass. Så dersom du er på jakt etter en god dunpose, kan jeg nesten garantere at Falkenberg Peak 6000 vil bli din nye bestevenn. Du kommer til å ha så utrolig mye glede av den nesten hele året. God tur da! Det er nice. Sweet. Sweet. Deilig.